står nå foran den nye KC og Puma CVX traktoren med den nye fronten som vi kjenner fra Optum Maxim-serien med LED-lys I front og den biten der. Videre så det nyhet også på motoren I denne sammenheng med at det Stage 5, siste avgasskravet, som gjør at den blir enda mer driftsøkonomisk og enda mindre forurensning fra motoren. Dette kommer til Norge I slutten, siste halvdel av 2020. Etter hvert så kommer Puma med den nye stylingen også på long wheelbase. Det blir litt senere, så det kommer ikke akkurat I samme tidspunkt som på short wheelbase. Så 240 og den biten kommer da helt på slutten av 2020. Skal jeg gi dere en kort introduksjon I det nye førerhuset til KC og Magnum. Som også det som kommer til I fremtiden komme på de nye traktorene fremover. Litt tid fremover I tid. Vi har en helt ny kjørespak. Som dere ser her sånn, så har vi mange flere funksjoner enn det vi har hatt før. Så her har du kan programmere egentlig som du selv vil. Vi har en helt ny skjerm som mye større, som heter AFS 1200 med farver. Og du har mange flere parametre du får opp. I tillegg så har du nå fått et navigeringshjul I armlenet, lik det vi har kjenne på bil, så vi kan switche mellom de forskjellige menyene her sånn, og så skifte bildet på skjermen. Videre så har vi fått helt nye handler til betjening av fjernventilet, tippetak bak, som helt suverene å betjene. Her har du PTO med brems, start og stopp. Her har du dybdekontrollen som vi kjenner fra før. Firehjulstrekk, sperre ligger her. Så har vi da den finkontrollen og finjusteringen av trepunktshydraulikken under her. Denne kan vi da skyve fram sånn at vi får dette her til å ligge rett helt fint I hånda. En helt suveren komfort for den som sitter og kjører. Kjørespaken kan vi bare flytte sakte fremover. Samme innhold som før, vi har forover og bakover. Her har du da ISOBUS-knapper, du kan programmere inn hvilke funksjoner du selv ønsker. Aktivering av autostyr, og her har du da forhåndsprogrammering av kjørehastighetene, som du ser da på der sånn, hva han velger å legge seg I. Som igjen kan justeres hvem trinn du med å justere på her sånn med scrollehjulet, så får du da endrer du på maks kjørehastighet. Videre så har vi to dobbeltvirkende uttak som vi kan betjene her, og vi har også så vi kan betjene trepunkten opp og ned. Og vendetegnsautomatikk-knapp på siden. Vi står nå foran nok en nyhet fra KC med den nye storballepressa, Big Ball-pressa. Som får 20% større volum I ballen og presser mye hardere og kan kjøre med en mindre traktor. Kjennetegnet, den store nyheten, ligger I hvordan du kobler traktoren til redskapen, der du får en momentstart som gjør at du klarer å kjøre med en vesentlig mindre traktor nå enn du gjorde før, for å få samme jobben ut. Videre så det også et nytt knytapparat som vi viser deg litt av nå.